Om å gå ut med et smell her. Nå har du gjort din siste opptreden på The Voice, Andrea. Hvordan er det? Det er litt rart. Ja. Litt trist, kanskje. Men det så ut som du koset deg noe skikkelig her nå. Ja, det var kjempegøy. Ja. Men skikkelig. Er du klar for din siste tilbakemelding på The Voice også? Ja. Ja, la oss høre. på den låta her så gikk vi frem og tilbake et par ganger. Og så vet jeg at jeg ga deg tilbakemelding som ikke var så oppløftende. Fordi jeg mente det fantes bedre låter, men du ville gjøre den her. Og så er jeg veldig glad for at du motbeviste meg i kveld. Nei, du gjør det, jeg liker hvordan du har sett deg selv og ditt eget artisteri, og til tross for hvem du er av kamera, og hvem du er bak scenen, og hvem du er med en gang, hva heter han høye? Du? Øyvind? Ja, Øyvind. Jeg fikk jernteppet. Med en gang Øyvind spørte om et spørsmål, så er du en helt annen person, men den artisten som du er, tror du på, og den er den vi trenger på scenen, og den er du 110% når du først er der, og det elsker jeg. Ja, Øyvind. Og det er som du mener at Andrea fortjener å vinne The Voice 2017, fastbruttallet 4, sender til 26700. Du kan også ringe nummeret som står på skjermen, eller da stemme på tv2.no. Gi en stor applaus til Andrea!